idag ska jag visa shoppingturen jag har varit på med mamma. Och egentligen upprinnelse skulle vi på Ikea bara för att köpa några. Men så gick vi inom en samt där och då köpte vi massa forskjellige ting. Då kan jag begynne med tingene jeg kjøpte på senteret. Dette kjøpte jeg på senteret. Dette er en veldig fin blå genserlignende kjole. Nei, kjole. Den er toppdel. Den er veldig fin. Så kjøpte jeg ringer. De her jeg kom til å bruke, men de her er også veldig fine. Alle er i det mønstret der, så det blir veldig fint. Og kjøpte jeg to sånne på et marked. Dette var 50 kroner per stykk, så det var veldig billig, så jeg kjøpte to. Så det er veldig fine. Det kan kanskje bruke på Malta. Og så kjøpte jeg en sånn der treningsbukse, som jeg kan bruke. Ikke sånn der mønster på sånne streker, sånn at du kjenner det, så det er veldig bra. Og så kjøpte jeg en sånn kosebukse. Og en sånn der Capri-aktig lignende, så det er ganske bra. Ja, så, og så på Ikea så kjøpte jeg duftelys. Veldig bra, ikke så veldig overveldende. Og så kjøpte jeg en bok, kleddebukse jeg kunne ha når jeg er i Malta. Og så kjøpte jeg en sånn beholder, så jeg kan ha duftelysen i. Jeg kjøpte en kokosnøtt, så jeg kunne beholde i det. Og så kjøpte jeg enda en som er i appelsinen. Og så senere i dag så skal jeg legge ut innlegget om konkurranse, bare til å sjekke bloggen litt utover dagen i hvert fall. Jeg er ikke sikker på når jeg kommer til å legge den ut da, men det kommer i hvert fall til å bli utover dagen, så ja. Tusen takk for at du så på. Ha det!